Det er som Google Maps ut her nå. Det er mildt sagt ålreit, altså. Jeg er på ekstremsport VK på Voss. Jeg vet ikke hvor mange hopp jeg har tatt nå, altså. Jeg har gått ut av tellingen. Dette er en reportasje for deg som har peiling. Velkommen til ekstremsport VK på Voss. Selvfølgelig er det ekstremt, men er det ekstremt nok? Ja, det er et helikopter, men er det ekstremt nok? Ekstremt? Yeah. Extreme? Yeah. What is this extreme enough? My plan was to fly from Voss here with the paraglider and then go base jump. Ekstremt fint, men ekstremt kaldt! Wow, that was amazing! That was extreme! But was it extreme enough? I don't know, this is just great. This is flying, human flying. Det ikke noe galskap! Is it epic? They've got mud on your face, you big disgrace. Straighten out and arch all over this place. They're epic snow! Yeah! Er ekstrem! Yeah! Er ekstrem! Ja! Men er ekstremt nok? Ja! Det er ekstremt. Nei! Men er det ekstremt nok? Ja. Ekstreme chicks. Wow! Så kom jeg inn på kjøkkenet, og da er det jo mel overalt, og så ligger det en banan midt på gulvet. Og det var da jeg bestemte meg for å bytte mobilabonnement til Telenor Young. Men du? Men jeg forteller deg en hemmelighet? Nei.